Hei, det er Gry her. Du, jeg hadde nettopp en samtale med Hei, det er Gry her. Du, jeg hadde nettopp en samtale med ei som er i mastermind-gruppa mi, som heter Cheryl. Og hun spurte meg, liksom, hun skulle begynne med videoblogging. Hun spør liksom, du virker så naturlig foran kamera. Liksom, hva er det du gjør for noe? Jeg har bestilt stylist og med sminke, og nå skal jeg liksom foran kamera. Og liksom er litt tens, og hun ringte meg og spurte liksom, hva er det du gjør, for du ser så naturlig ut foran kamera. Og da holdt på jeg å le meg ihjel. For er det noe jeg ikke var, så var det naturlig foran kamera. Altså, jeg ga henne noen få tips jeg tenkte jeg skulle dele med deg, for kanskje du også har lyst til å lage en videoblogg. Og jeg vil absolutt anbefale alle til å lage videoblogger. Hvis du skal selge produkter på internett, så er det genialt å lage videoblogger. Fordi at på video, i forhold til når du skriver for eksempel, så får du et helt annet møte med folk. De ser deg, de ser faktene dine, og med en gang du ser folk sånn, så tror de at det er sant, ikke sant? I hvert fall ikke at du sier kanskje, men du er en reell person. Ofte når du skriver, så er det bare sånn, hva er det her for noe? Hvem er det? I hvert fall hvis du skriver så dårlig som meg, som ikke kan skrive, ikke sant? Så er det masse skrivefeil, og i og med at jeg har mye skrivefeiler, så tror folk at jeg ikke er veldig smart. Så for meg så var det en kjempelettelse å slippe å skrive, men å kommunisere via kamera. Nå skal det sies da, at jeg har ikke alltid kunnet snakke naturlig inn i et kamera. Jeg var bare så et fotoapparat, eller ser et kamera. Fremdeles skal du høre det, at nå sitter jeg jo alene med kamera, der er ikke noen bak kamera. Det er noe jeg begynte å øve meg nå. Nå bruker jeg Tobias, som hjelper meg innimellom, og han står bak kamera. Det var en helt annen greie når han står bak kamera enn jeg er alene. For jeg er vant, jeg trent meg til å sitte foran kamera alene og bare skravle. Fordi at jeg ser for meg, og dette er et av de tipsene som jeg ga til Cheryl, det at jeg ser for meg det drømmekunden min. I starten så teiper jeg et bilde av drømmekunden min, Maria, på kamera, for hun er superhyggelig, og jeg synes det er så gøy å prate med henne. Så når jeg hadde henne foran der, så føltes det bare helt naturlig at jeg satt og snakket til henne. Så det var en helt naturlig ting da, ikke sant? Ikke helt naturlig. Det tok ca. 3000 takes i starten. Altså, jeg har øvd meg på å sitte foran kamera og være sånn noenlunde naturlig. Og det gjør det at det blir mer og mer naturlig for hver eneste gang. For jeg kan love deg, når jeg startet, så kom ikke det Hei, det er Gry veldig enkelt. Jeg husker jeg satt og øvde meg bare Hei, det er Gry. Nei, det hørtes for seriøst. Ok, jeg får ta på nytt. Hei, det er Gry. Nei, det ble før. Jeg skulle snakke om noe alvorlig. Ok, vi prøver igjen. Ny lipgloss. Hei, det er Gry her. Ja, den sett. Ok, vi prøver på nytt igjen. Så jeg øvde og øvde og øvde, bare for å si hei, jeg var Gry. Og det burde egentlig vært kjempesimpelt å si, uten å gjøre noe stort drama ut av det, men foran kamera så synes jeg det var vanskelig. Så det er liksom det du må gjøre hvis du skal drive med videoblogging og ikke er så naturlig foran kamera. Øve, øve, øve. Og en stund så øvde man på 10 takes hver eneste dag. Bare ta opp iPhone, hei det Gry, bla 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 bla. Bare for å bli vant til å stå foran kamera, så når jeg skulle lage en videoblogg, at det ble mye mer naturlig. Og jeg driver ikke og sminker meg og bruker frisør, og sånn som Cheryl spurte meg om det var det jeg burde gjøre. Noen dager har jeg morgentryne, andre ganger har jeg på meg litt mascara, i dag har jeg pyntet meg litt, jeg skal til frisøren faktisk og ta bort de små grå. Så det kommer an på hvilken dag det er, og jeg tror at hvis du viser hvem du er, også på de dårlige dagene, så er det mye lettere å tro på deg, fordi at hvis du er alltid oppdollet, så har jeg mindre tro på folk, ikke sant? De som er perfekt gir uttrykk i hvert fall for at det er perfekt. Så jo mer du deler av ting som ikke er perfekt, jo mer tillit har du. Og hvis du skal selge noe på internett, så er du avhengig av å ha tillit fra de som hører på deg. For hvis de ikke stoler på deg, så blir de i hvert fall ikke å kjøpe noe ut av deg. Så jeg tror det er viktig å vise alle sidene ut av seg, også de som ikke er fullt så stylet. Og hvordan husker man liksom alt man skal si? Denne videoen har jeg ikke prepared. Jeg tenker bare det at jeg skulle si akkurat det samme som jeg sa til Cheryl, ikke sant? Så jeg husker litt av samtalen, ikke sant? Og så har jeg stoppet og kuttet.
på slutten av denne videoen så vet jeg 2 ganger at jeg måtte stoppe der, for jeg husker ikke hva det var jeg sa. Og da bare kutter jeg ut det og prøver å få laget en transition sånn at du ikke merker hakket så veldig. Men jeg skal gjøre hakket stort sånn at du kanskje har sett det, ikke sant? Men du tar det du husker, og det jeg gjør da, det er det at jeg tar en story fra begynnelsen til hei, jeg heter Gry, helt til ha en fin dag. Jeg tar og hver gang jeg skyter en video, så tar jeg, dette var noe Brendan Burchard lærte meg, han sa at hver gang han stopper opp og sa noe dumt, så øvde han seg på å ta det helt igjennom, sånn at du stopper ikke å starte på starten, og så blir du kjempegod på starten og ikke god på slutten, men at du tar det fra ende til annet uansett hva som skjer. Og det hjalp meg fordi at da slapp jeg å stoppe på samme plass hver gang, for det føltes som om at når jeg lager videoblogg at jeg hopper ut og ta det på hver gang, og det er noe som gjør hjernen, du lurer hjernen litt grann. Så derfor etter jeg begynte å øve meg på å ta Heide Gry helt til slutten, så flyter mye bedre. I starten så hadde jeg hengende sånn ark foran tripoden min her med bullet points, hva jeg skulle si, og har jeg lange ting eller mye ting, eller ting jeg ikke vet hva jeg skal snakke om, så gjør jeg det fremdeles. Jeg teiper det litt på gulvet, så hvis du ser kikken ned litt, så er det det jeg gjør. Så det er et par tips du kan bruke for å komme deg på videoblogging. Jeg bruker som sagt en som heter Tobias, jeg skal legge under her finner du adressen hans. Han hjelper meg å lage introen på videoene og avslutninger, sånn der dansende dame, og gjør det litt mer profesjonell, sånn at folk ser at det er business i stedet for at det er uprofesjonelt. For hva jeg sier mellom det spiller ikke noen rolle da. Også når jeg har SED Live eller skal gjøre noen filmer, så er han genial. Han har også gitt meg mange tips om hvordan være foran kamera, hva jeg burde fokusere på og hva jeg bør legge av meg. Så å få litt trening under en profesjonell er supert. Han har også laget et tilbud til SED-erne som de fikk på SED Live, som er lagt under her som dette er en liten snik, bare de som er på bloggen min som får det da. Han er helt genial og kan hjelpe deg i gang hvis du skal i gang med videoblogging. Jeg håper du har en strålende dag, jeg håper denne videoen var nyttig, og jeg håper at du kommer deg på video. Skyt bare en liten snutt og del med meg gjerne. Så skal jeg be Tobias komme inn og gi deg tilbakemelding. Han er fantastisk å gi tilbakemeldinger. Så han rapper det inn sånn at det ikke er så hard, men at man tør å prøve igjen. Så kom deg bare på video, det er egentlig det jeg sier, for at video er fremtiden. Jeg tror det blir mindre og mindre skrevne, i hvert fall når man skal selge noe. Folk vil se folk rett og slett, og handle ut av folk. Så jeg skal ikke selge noe i dag, men for at du skal tro på meg, så må jeg være over video i en konstant periode. Det er det vi gjør, vi som har noe å selge på nett. Ha en strålende dag, og så håper jeg denne ikke blir for lang, men at den blir lærerikt. Hei så lenge.